Møllebris, det var et alle tider sted å bo som guttunge. Vi hadde Nygårdsparken, vi hadde fotbollbane, vi hadde Møllebriskajen, vi hadde Synnes Sjøbad, og vi hadde kort vei til byen når vi ville på kino. Så det, for oss gutter, var dette ideelt sted å bo og være. Det var det at hvordan Møllebris var laget til, vet du. Og det var det at det var 100 gutter, og så var det 5 jenter på Møllebris. Og grunnen for det, sier de, bra for det, de. Det var det at, synes jentene. At hvis du skulle ha gutt, så skulle du ligge med beina mot Møllebris fotballbane. Og det gjorde jo de da. Sånn at det ble gutter og ingen jenter her nede. Men du kan si at ut av de 100 guttene som var på Møllebris, så spilte 50 stykker fotball i Djerv. Og 50 stykker, de spilte ikke fotball. Og Møllebris, det var veldig delt inn i gatene. Så hvis du tar Wolfsgate nedover og går nordover, så hørte det til Djerv. Mens det var ett eller to hus som lå på venstre side i Wolfsgate, de var da en annen rase, og de hadde stiftet egen klubb, og den kalte de for Reddy. Og det som var så imponert, vet du, med de der, det var jo typisk sånn Nygårdsbataljongutter da, det var det at de hadde eget merke. Og vi greide gjennom en i klassemøte og turnalisere en sånn møte, hvordan de hadde fått laget dette merket. Nei, de hadde bare vært med oss brødrene i Lone. Og da hadde de funnet merket som de stod Reddy på. Så de kjøpte merket og satt på, så de stiftet klubben etterpå, ja, som Reddy. Så det var Reddy-guttene, da vet du, i den delen. Men ingen av de spilte fotball. Og bortover ifra Proffen og Wolfsgate bortover, de spilte fotball en del. Men i Settlesgate på høyre siden, når du kom forbi Konservørsgate og rundt hjørnet dette, de spilte heller ikke fotball. Sånn at det var hele sånn kvartalmessig deler, de spilte fotball og ikke spilte fotball. Det var også sånne fotballag som var under krigen. Ja, det var gatelag. Ja, du kan si det på den måten. Ja, for vi også måtte jo begynne, vet du, med gatelag her på Møllebris. Ja, ja. Og det var da gutteklubben Star. Ja, det stemmer også. Ja, ja. Og det som var litt sånn artig med gutteklubben Star, det var jo det, vet du, at etter mye om og menn så trakk vi og fant dette navnet. Men det var å lage drakter, og det var jo da under, eller rett etter krigen, eller en stund etter krigen. Men det vi gjorde da, det var det at vi spilte i undertrøyen. Makro-undertrøyen, ja. Og der stod det krone, og så stod det 8, 10 og 12. Frank Berensen, han hadde, tror jeg 14, han var så stor og svær. Ja, ja. Altså, andre vet du, så ikke har jeg spist omtrent under hele krigen. Vi gikk i åttere. Og det var en tunn greie. Men vi var jækla oppfinnsom, vet du. Og det var det at Ivar Frostaden, sin mor, hun jobbet på en hanskebutikk nede i Valkendorfsgatan, ja. Og da satt vi hjemme og klippet for å få tall bak på dette her. Og få det på ryggen. Men å få festet det der, det var jo helt umulig. For nå måtte mødrene antagelig begynne å sy igjen. Og det blir jo aldri gjort, vet du. Så vi spilte i Krone Makko 8, 10 og 12. Pluss Franken på 14 år. Sånn at det var litt stilig når vi spilte her nede. Men fargen opprinnelig på Star
sitt lag, det var grønne og hvite bukser. Det var det. Men så malte vi oss kollektivt inn i Djerv da etter en del år. Sånn at vi strøk hele guttelag, eller gatelagsdel og gikk. Men under krigen, da spilte vi gatekamper. Konsumbørsgatet mot Vellemsgatet. Opp mot Trikkebyen spilte vi. Ja. Du vet, Djerv, altså, vi trente jo ikke på Møllebrus skole. Og når vi hadde løpetrening, så løpte han også til Nygårdsparken. Ja, ja. Og da lå jo vi og trente i Nygårdsparken her med Langerbakken og her med trappene med den fontenen som var der. Her ser du de, opp trappen her, mot i parken her. Men vi viser det til bildet. Der løper vi der parken fra fontenen og opp. Vi skal makke til. Hvem var den da? Og det var faren til Arne Hadland. Ja, han var skomaker. Hvem var han da? Nei, han var døvstum, så han satt hjemme, tror jeg. Ja. Så han var ikke ordentlig registrert, sånn som det skulle være. Nei. Men jeg husker jo Arne Hadland igjen, vet du, for når vi vokste opp, så var det, vi valgte lag. Så det var to stykker, så valgte vi lag. Ja. Og jeg tror jeg har fortalt deg en gang før, vet du, at Arne Hadland, han kunne ikke spille fotball. Men jeg valgte alltid han først. Og grunnen for det, det var det at faren var skomaker. Han hadde sånne steinende håret sko. Sånn at hvis du fikk han mot deg, så spørte du bare i 5 minutter, så måtte du hinke ut av banen. Så bare for Hadland, vet du, med på laget, så ordet han, ryddet han opp i hele greien. Men før i tiden, før sesongen begynte, så var det alltid lydtunnering her nede. Ja. Og da var det så fullt at, da gikk der en buss herfra opp i Mulen. Og der måtte de sette inn ekstra busser ned på Møllaren, for de skulle på. Da var det fullt i folk på begge sider her. Men hvor tid kom trolleybussen da? Hæ? Trolleybussen, hvor tid kom det? Etter trikken. Ja, det er riktig. Men den gikk ikke til Mulen. Nei, den gikk bare til Bryggen. Til Bryggen, ja. Du vet, før i begynnelsen gikk han jo bare til Dokken. Det var helt på begynnelsen av 50-tallet, tror jeg. Ja, da gikk han bare til Dokken. Ja, helt på begynnelsen av 50-tallet. Ja, da, for det at jeg flyttet... Nei, det var... Jeg flyttet til Møllebrus i 52, august 52, og da flyttet jeg fra Mulen. Og da var han begynt å gå. Ja, da var han begynt å gå. Så du var helt på begynnelsen. Men da gikk han bare til Dokken, og så forlenget de han bort her og så. Ja. Og den var jeg, det husker jeg alltid, det lydturneringene var her. De måtte sette inn ekstra busser for å få folk ned her til oss. Det var jo også noen andre kamper som var veldig populære da, etter de årene da. Det var noe, vi hadde jo sirkus her i byen. Ja. Så av og til var det kjendiser mot sirkusfolkene. Eller så hadde du kamper med legene mot kjendiser eller noe sånt. Prestene, legene mot prestene spilte penger på stadion. På stadion. Ja. Og det gjorde gode penger til et eller annet formål. Vi gikk her på Møllebrus. Kan ikke huske hva. Da hadde jo vi det oppå den her kortveggen her. Det var jo et sånt seil som jeg trakk foran for at folk ikke skulle se kampene gratis der oppe. Og det samme hadde vi der i Tomølsgata. Og da i den tiden så måtte de ta vekk seilet, for det var ikke plass. Det var så mye folk inne på de kampene at de måtte ta vekk seilet for at folk skulle få se. Ja, vi valgte noen ganger de turneringene der. Og ja, lynturneringene, ja. Ja, det gjorde vi. Men vi var jo også med, og før måtte du koste banen. Du gikk med sånne svære, litt lange koster med stokk, ikke? Så vi gikk rundt og rundt. Har de skraper oppe de der? Hva? Skrapte de opp? Ja, skovlet de der. Skovlet de, ja.
Og da er Akersen ofte med han Flesland og krettet opp etterpå med... Ja da, med hånden med løpte her utenpå. Og jeg løpte med tøyet. Jeg tok et tøy og tok et tøy i denne der, og så over, og så gikk han da med posen. Posen med krett opp. Ja. Men på slutten så fikk vi en sånn maskin som de rullet på. Jeg tenkte det. Men det var noe spesielt dere gjorde med vannene også? Det var et eller annet noe strikk. Ja, vi hadde tøv. Tøv, ja. Så når vi skulle lage linjen, så skulle det jo være rett linje hele veien. Så bindte de på hjørneflagget der nede, og så løpte vi opp her, og så sto vi her, og så rettet vi det opp. For det lå alltid som oftest en liten stripe etter det gamle. Og så skulle tøvet ligge nå, og så kom han etterpå med den posen med krett i, og så gikk han og lagde til rundt. Men så kom jo denne der maskinen som de fikk rullet opp. Jeg husker en av de første kampene jeg var inne og så på Mølpe. Der var det en som heter Kjell Monsen, som siden flyttet til Oslo. Ja. Og han var en av heltene på, en av de gode den gangen. Og jeg husker jeg spurte, eller stod utenfor klubbhuset, kan ikke jeg få bære vesken din inn, for da kom vi gratis inn. Og da, jo da, det var jo greit, så bærte vi den inn og ned trappene. Og der sine folk, under de forskjellige kampene, så stod de rett ned for Akkurat inn i kroken der borte. Altså når du går ned i kroppen og så rett. Det var der vi gjorde. Ja. Der stod de. Og se, alle gamle karen og kjekk på kampene. Ja, for det var jo en veldig stor gruppe. Og jeg kan tenke meg de gikk hjem fra jobb og spiste. Og så gikk de ned på Mølpris her, og der var de, vet du, til de gikk og la seg. For det at de hadde en veldig stor gruppe voksne folk der i min tid, da de vokste opp, vet du. Som... Var de som var gamle karer? Ja, da, gamle karer, og gamle karer, vet du. De sto akkurat ned for trappen, ja, da, eller riktig, det. Ved siden av trappen. Og de hadde jobbene som formann i klubben og oppmann. Selv om de ikke hadde greier på fotball, så var de oppmenn i fotballgruppen. Ja. Jo, Mølpris var utrolig mye brukt, altså. Det er ingen idrettslag i idrettsanlegg i Bergen som har sånn historie. Og det at den fortsatt er i bruk? Etter så lang tid, etter 1989, sant? Ja. Man tenker på alt fra fotball og skiløp og skøyteløp og friidrett og buekorpsenes dag og brannfolkenes dag og alt. Vi hadde jo disse gatekampene imellom Nygård, Sønnes, Gylland, som vi kalte Blodbyen, på andre siden her. Og da gikk det vilt for seg med stokker og stein. Så det var ingen... Hvordan startet en sånn krig? Nei, det var vel mer avtale mellom gutter i klassen. Og for vår del så hadde jo vi en del Nygårdsgutter, så vi liksom, da... Fikk de forsterkning fra Blodbyen. Ja, så det var stilltiende avtaler og sånn. Og det, men når forsterkningene kom fra Blodbyen, rodde de over? Nei, de hadde uren. Det gikk en ferge over nedfrakt der, og så rett over. En dampferge. Så da var hele herren ombord i jorden? Ja, det var de som håpte. Ja. Du vet, vi hadde ferger som gikk, vi hadde uren, dokken, og så hadde vi Lagsvågsfergen lenger ute. For om kvelden så hadde vi
fløtten som gikk fra trekkebyen over til Laksåsyden, for å si det på den måten. Når uren hadde gitt seg om kveld, så var det en som gikk og rodde over. Så du kunne stå på... Han bodde på andre siden. Og så bare gikk du her, og så vinket du og ropte. Så rodde han over og hentet deg og rodde deg tilbake. Så hvis det ble arrangert i Søtestemmen her, og folk leste det i avisen, så kom mildværet med en gang. Ja. Vi hadde jo Norgesmesterskapet her et år. Ja. Ja, det var jo... Vi hadde det om lørdagen. Og vi som var med og arrangerte, vi hadde fått fribilletter. Jeg var om lørdagen. Og da pøsregnte det. Og søndagen da ble det avlyst, og så ble det sendt til Voss. Da måtte han til Voss. Ja, det pøsregnte ikke om kveld, men det begynte å klarne opp når Knut Johannesen gikk siste bare. Men så var det hun som hadde med damen på kunstløpene. Det var hun som var misfornøyd med banen. Men da hadde de også lovet bedre vær neste dag. Men da ble det flyttet til Voss. Ja. Og så reiste de til Voss og kom opp på Voss, der hadde de pine glemt løvbakkansen her i byen. Så det ble ringt til byen etter drosjebil, og han kom til Voss og rappet så vidt. Med løvbakkansen. Vet du hvor lenge det stod lekeapparater på småleken? Nei, det kan jeg ikke huske. Men det var jo her som ble lekeapparater. Ja, men de hadde to svære disser, vet du. Ja, var så leddet. Ja. Og de var jo i bunn og grunn livsfarlige. For man skulle jo prøve å komme høyest mulig. Var det da? Men så når de kom opp i omtrent i vata, så knakk de jo ned. Og så skulle vi hoppe samtidig og se hvor langt vi kunne hoppe. Så jeg ble forbarmet ut av en søt ung dame, vet du, og hjem til dem. Og hun bodde da i Proffen, rett oppe der de flagget på Nygårdsdagen. Og det verste det er jo det, vet du, at du øler klærne på dette her. Altså skoene. De greide du å redde, vet du, med den måten man spilte fotball på. For om søndagen, da hadde du søndagsklær og søndagssko. Men fotballen, den trakk så mye, vet du, at man måtte ned og spille. Men da spilte man med undersiden av foten, sånn at man brukte bare sål under. I hvert fall til skoene var sånn litt grann slitt, da begynte man å gi bluffen i det, for å si det sånn. Du språk etter en stund. Ja. Men det var en del, de lekegreiene som var her nede, de tror jeg stod ganske lenge. Ja. Jeg husker første fotballskole jeg fikk. De kjøpte jeg hos han, husker han er ned fra Mølbry, fra Nygård til Borgen, eller hva han heter. Borgen, ja. Han bodde oppe hos oss. Ja, de bodde der i 35. Ja, jeg skulle få kjøpe et par gamle støvler hos han. Min far, han skulle ha 25 kroner for dem. Og jeg gikk og gren en hel dag og spurte min folk, kan du gjøre for dem? Nei, nei, jeg har ikke råd. Og så er jeg så gammel, nei da, Men jeg fikk de til slutt, altså, nå hadde jeg tytt nok. Det første fotballstøvlet jeg hadde, det var da i 45, når de røde djevlene bodde på, eller var på skolen. Ja. Og da var jo vi alltid rundt der nede, og de sto jo ut gjennom vinduet, og da ropte vi til dem. Og da husker jeg at jeg fikk et par, jeg var sikkert om 43, jeg brukte vel 7. En uke for stor. Ja da. Med sånne rimser under og de tingene. Så det var de første jeg... Vi fikk mye ut av de den gangen der vi sto bakom møllerne. I Hebut var det jo 5 kolonialforretninger her nede. Samvirke, Eide Olsen. Mange flere. Ja, brødforretninger var det. Ja, jeg gikk gjennom det litt i går, for morgeskyld. Og talte opp kolonialforretninger. Ja. Forretninger her nede. Da kom jeg til bort i 50 stykker. Men da regner jeg sånn midten av 50-tallet. Midten av 50-tallet. Totalt sett. Her på Møller, det som var i dag dagligvarerbutikker, det var jo 3-4 butikker før, sant? Det var jo fiskebutikker, det var fruktbutikker, og det var bakkeri, sant? Og det var meieributikker, sant?
Så en butikk i dag, det er jo 4-5 den gangen. Ja, ja. Jeg vet ikke om du husker, der så Knut Bjerke bodde, så ja, ja. Han for der. Ja, der lå en liten kojørfattig. Den er tatt med. Ja, den er tatt med. Den er tatt med. Så det var Bjørn Bø. Der kommer Bård. Så det var, altså, det kom totalt med skomakere og ja, alt mulig, fiskematbutikker og fiskebutikker og fruktbutikker. Ja, fiskemat var det vel bare i. I Follesøen, og så har du denne der som du bodde, der var jeg nå. Men jeg husker Madien, det fortalte jeg det siste. Ja, ja. Madien hadde en forretning i Proffen og en oppi. Ja, filial i Proffen. Ja. Ja. Og jeg husker vi gikk inn i den filialen og spurte om vi skulle bære opp de der brettene som var andre veien. Ja, ja, ja. Jeg gikk der oppe og bærte ned. Ja, ja. Ja, men de måtte jo opp. Nei, jeg gikk ned her, for der kom, de laget jo brødkakene der oppe. Og så bade de ned på bretter, og så hadde de nede der på brettene. Og så, de var tomme. Så sto de liksom uten der. Ja, ja. Og da gikk vi inn og spurte om vi skulle bære de opp. For de var full i sånn her glass, sånn her glasur. Ja. Og så skrapte vi alt ut av, vet du, før vi kom opp med det der. Men hvor mange skomakere var her? Det er sant ting. En kom på to skomakere. Det var en i Proffen, nede i kjæren. Ja, det er den i Proffen. Ja, den, og så var det en oppe i Settelsgata. Ja. Vet du over Sagen? Ja. Rett over Sagen. Ja, fruktbutikken, det stemmer det. Der. Kan vi gå ned trappene? Nei, nå til nå. Ut av parken, ut av parken. Settelsgata. Ja. Var det Sagen? Ja, den som er midt i bakken. Fruktbutikken. Ja, fruktbutikken. Så rett over det. Der går en skomaker. Ja, så vien hadde... Ja. Overfor det, overfor det. Jo, du hadde jo... Men det samme du kom ned trappene i Borgesvei. Ja. De trappene ned der. Så var det første tobaksforretning. Ja, det var sånn der. Ulevikskottet der også, ja. Ja, så, det var en der også. Det var han som satte med mor, og vi har flere sånne som sin søn. Så hadde jeg blitt millionær. Sett ut av skoene. Skoene, vet du, og reparerer. Ja, det stemmer det. Det stemmer ikke jeg fått det med. Det er derfor det er litt artig å snakke sånn. Helge Kleppestuen og meg, vi av og til berte, eller han var løpergutt oppe for Martin Olsen med trappene. Ja, det var det. Ja, ja. Og han var ekspert på, da berte vi ned de brødkakene og så napoleonskaker og med krem på, og han var ekspert med å få tommel ned, slik at den avis eller det som lå opp på, det var sånn her melis. Nei, det er ikke sånn papir. Det er sånn tynn papir oppå glasuret. Ja, ja, ja. Ja. Og da trykket han ned, og han var ekspert på det. Da fikk dere smak i glasuret etterpå. Ja. Men den servicen som var før i tiden, min far, han var sjåfør nede hos Baker Brun, nede i Nygårdsgatet. Nei, hos Kristoffer Brun, konjalforretning nede i Nygårdsgatet. Der som Fossmark var, ja, i den butikken der. Der var min far sjåfør. Og bare en dag, da kom han litt for sent hjem, og min mor spurte, hvorfor kommer du så sent? Jo, på den samme jeg skulle gå, så kom Kristoffer Brun selv og spurte om jeg kunne kjøre opp i på Kalfar med en markkaffe. Og det måtte han gjøre. Det var servicen. Men nå, dørsken, når du snakker om kaffe, da er... Jeg var løpergynne i Norsøsfikken, det var i samme huset som jeg bodde. Og der, i det huset som Helge Kleppestuen, verten i det huset, eller verte inn, hun kalte vi Noravind, for hun var sint som et humør. Og før i tiden så malte de kaffebønene på en sånn maskin. Og da la det alltid sånn litt støv, kaffestøv rundt om på disken der. Og hun, Noravind, hun var jo rik som bare det, for hun hadde hus og alt der. Da kom hun ned og
Nei, hun skulle bare oppsope rundt omkring, for det var gratis. Det var helt utrolig. Og jeg husker da, rett etter krigen, ut på Dokkeskjærskajen, der som du jobbet, Johnny. Ja. Der var, du vet, materialet som skulle bygge opp byen på, den var stablet opp på Dokkeskjærskajen der, nede for Bredalsmarken. Vi hadde jo gamle... Tusseren? Hva? Tusseren? Tusseren? Hva kjøper vi kalt det da? Tusseren? Ja. Jo, nå var ikke jeg helt med. Du sa det så fint. Med disse materialene, vi guttunger, vi gikk og dro ut innimellom, slik at vi laget oss hytter og ganger inn i disse, for det var jo høyt opp, vet du. Så der holdt vi på med å lage sånne der. Men det var vel ikke lov? Nei, men det var veldig gøy.